Greit, folkens. Fjerde samlinga på en måte i det kurset her. Og nest siste. Dere har allerede en oppgave som dere fikk av Martin Littlewood for to uker siden. Og som skal leveres neste uke. Dere begynner å bli preget av mye arbeid som mestere har hørt, så det er for så vidt bra at det jobbes mye. Lærer dere for så vidt mye. Jeg så på Martins siste forelesning at han glei over i en del om kultur, en del om klubborganisering. Organisering av de ulike funksjonene i klubb som må berøre deres oppgave. For dere skal inn og lage et psykologisk utviklingsprogram rettet mot et akademi, det vil si et forslag til hvordan det kan gjøres. Og det jeg tenker å gjøre i dag er å sette det i sammenheng med klubben for øvrig. Så jeg kommer til å gå på egentlig hvordan, og det er seksjon 2 i pensum, hvordan han kan bygge opp en prestasjonsorganisasjon, hvordan han kan tenke, hvordan han kan forankre det arbeidet, slik at han vet hva han driver med, forstår hva han er og hva han driver med. Jeg hadde egentlig tenkt å ta utgangspunkt i Strømsgodset, siden de gjør det så bra for tida. Se litt på hva de gjør riktig og hva de kunne gjøre bedre. Jeg tenkte å gå inn på crewet Alexandra, sånn som han Martin gjorde sist. Hva gjør de riktig? Som også er veldig dyktig på utvikling av spillere. Jeg tenkte å gå innom Everton Akademiet. Se hvordan de jobber med å øke selvstendigheten blant utøvere. Men så var jeg jo på den der forelesningen på fredag, det var kanskje mange som var der. Med han Sandnes, Stig Ove Sandnes, daglig leder i Vålerenga fotball. Som var et veldig interessant case. Jeg tenkte ikke så hardt over det med en gang, men jeg våkna grytidlig lørdag morgen. Og lagde forelesning, gjorde om på alt, før jeg sto opp. Så krota jeg den ned i går. Og så kjører vi den i dag. Vi kjører Vålerenga fotball. Fordi der var det mange tanker, og de er midt i en situasjon nå der de skal gjøre om organisasjonen fra noe de ikke helt vet hva er, eller de vet at det ikke funker som det skal, til at de ønsker det over på noe som skal funke bedre. Og Stig Ove Sandnes, han nevnte en del ting som var interessant, bør være interessant for oss. Han ønsket å bygge det opp på kunnskap. Søke informasjon blant dem som kan noe om det her. Og rett og slett lage en kunnskapsbedrift ut av Vålerenga. Og det er sånn jeg forsto han, sant? Jeg har ikke vært dypt inne i organisasjonen og snoka, så det her blir på en måte inntrykket fra dem en og en halv time han var her og presenterte for oss. Han var ekstremt opptatt av utvikling. Bare arrestere meg hvis dere har andre oppfatninger her, men jeg fikk inntrykk av at utvikling var noe han er veldig opptatt av, både blant spillere og organisasjonsutvikling. I forhold til kunnskap her, så snakket han om en trussel som gikk på at klubber mangler visjon. Gjerne i Norge, men Vålerenga mangler en visjon, tydelig visjon. Hvordan skal han bygge opp det? Jeg tenkte å ta tak i den biten. Sånn at han vet hvor han skal. Hvis han skal bygge opp en prestasjonsorganisasjon uten en fotballklubb, så er det veldig greit å vite hvor han skal.
Men I andre enden, det veldig greit å vite hvem en Så det jo et poeng jeg kommer til å ta tak i. Det som var veldig ålreit. At han kom med en invitasjon til dere. Stemmer ikke det? At han ønsket en student dit for å ha i praksisen sin neste år. Blir han tredjeårsstudent i så fall. Noen som har tenkt på det, noen som kunne tenkt seg å dratt til Oslo og Vålerenga. Eller det dem som sitter i Oslo nå og skal se det her på video som mest aktuelt? Opp med hånden hvis det noen som har tenkt på det. Daniel har tenkt på det. Hadde jeg vært tredjeårsstudent, så hadde jeg vært helt på. Dette er spennende. Hæ? Jeg har søkt. Du har søkt allerede, ja. Det bra. Og det spennende fordi at de åpen for info, åpen for kunnskap. De har på en måte erkjent at de ikke der de skal være. De ønsker seg en annen vei og ønsker å gjøre jobben som skal til. Vi også skal se mer på her. Ja. Den kjennelsen har allerede tatt. Ja. Så de ikke da redd for en visjon eller et mål, eller en plan ut hvor det skal innvis. Riktig. Så de gjentar litt, i og med at lyden ikke kommer her. De har altså den erkjennelsen i bånd. Så de ikke redd for å peke ut en ny retning her. Så, og det kan jo være veldig krevende i en organisasjon, hvor du har en kultur. Og Freeman skrev det i 1995 at det gjerne personer i organisasjonen som styrende og drivende på slike endringer. Du må ha sterke personer inn, skal du greie å gjøre endringer. Vi anfører Crew Alexandra, som en utviklingsklubb. De utvikler spillere og selvspillere, det slik de gjør, hovedsakelig gjør businessen sin. De har hatt veldig fokus på trenerutvikling. Og styrt av Dario Gradi, som har vært i klubben i 20 år eller noe sånt. Så de på en måte vet hvordan de jobber på det området. Greit. Kompetanse og kunnskap dreier seg om å forstå hvorfor. Og jeg kom på det, han nevnte da, han Stig Ove, at norsk fotball har nødt for å bygge profiler. Stemmer ikke det? Og Vålerenga er opptatt av å bygge profiler for å kunne trekke folk. Folket har sagt at de ønsker profiler, slik at det blir mer interessant å følge med på produktet. Altså å komme på kamp og så videre. Og den litt skummel. Ok, de vil ha profiler. Vi må sørge for at at vi får profiler opp. Kunne du tenke deg å stå frem her? Kunne du tenke deg å stå frem? Først må vi vite. Det går på kunnskap og kompetanse igjen. Hvorfor, det vet vi, men hvordan kan bygge opp profiler? Det et spørsmål også vi kommer inn på. Vi må vite hva vi gjør. Skal vi lykkes? Vålerenga kommer til å mislykkes i den prosessen her, hvis de ikke forstår hva de gjør. De vil kanskje lykkes til en viss grad, men å få det skikkelig, og få en skikkelig fordel i forhold til andre klubber, ved å gjøre det veldig riktig, det ikke sikkert de får. Så hvis en ikke vet, har kunnskap om hva er det en må gjøre for å bygge profiler, så blir det som å, men vi må ha det, så blir det som å hoppe på første bussen du treffer på, og så håper jeg at den tar det dit du skal. Det kan jo hende, men det er greit å vite hva han driver med. Så
Det var snakk om en nå-situasjon. Kjenner dere denne modellen igjen? Strategi. Struktur, ja. Struktur, takk. Struktur, kunnskap. Hva det? Kultur. Bra jeg har våkne studenter. Du var jo ikke våken. I sted sa du må ha en kaffe til. Virken. Ja, supert. Kultur. Det er kulturen og strukturen nå. Men et ønske om å komme mot struktur, kultur, dit de vil. Så dit skal vi. Og det var, han var inne på perspektiv. Hva sa han om perspektiv? Hvis dere greier å henge dere på den. Fotballen var litt preget av her og nå, var det ikke sånn? Kortsiktige slutninger. Så han vil bevege seg mot mer langsiktig fokus. Langsiktighet i arbeidet. Økonomi vil alltid være viktig. Hva skal man bygge den på? Utvikling. Hvis vi ikke vet hva vi driver med, så vil også utviklingsbiten være preget av tilfeldighet. Mens de ønsker seg inn mot, slik jeg forstod det, type moderne, new school, kunnskapsbasert form for utvikling på egentlig på alle plan i organisasjonen, men også spesielt på spillere. Jeg var inne og sneik på Vålerenga Akademiet, som også kunne vært en case for dere hvis dere ikke har bestemt dere for hvordan dere skal vinkle oppgaven da. Når vi er ferdig med en forelesning her, så vil den kanskje si at gå tilbake på den siden og si ok, her er det noe vi mangler for å kunne komme dit vi vil. Og slik går det an å gå inn for dere, gå inn på klubbene, hva gjelder for den klubben her, og hva mangler inn mot akademiet, slik dere leste. Så snakket han om noe, et annet poeng. En var utvikling, så var det folkelighet. Hva som lå i det da? Vålerenga skulle bli mer folkelig. Hvorfor det? Det var tilgjengelig. Han brukte et eksempel fra en landslagsspiller som trente med ham i august, som ikke ville kommentere uttaket til pressen. Ja. Ja, blant annet det at spillere kanskje ikke er tilgjengelige nok for omverdenen, pressen. Det kan være en ting. Så rett og slett framstå som mer folkelig, sånn at det er lettere å kjøpe for folk. At folk på en måte føler seg, kan identifiseres med klubben, blir det kanskje riktig å si. Så identifisering er et stikkord her. Så åpne opp, være tilgjengelig, som du sier. Kanskje har de oversett omgivelsen, blir feil å si, men kanskje i litt for stor grad i forhold til hva som er hensiktsmessig. Så det her er på en måte det jeg hentet ut fra Stig Ove sin presentasjon, som jeg synes var interessant som et utgangspunkt for den forelesningen her. I grove trekk så går det fra gå fra
og bygge ting på meninger som har utviklet seg i organisasjonen over tid, kanskje. Enkeltpersoner sine meninger. Til kan fortsatt være meninger, men det mer kunnskapsbaserte meninger eller argument. Som jeg synes er spennende, som kanskje dere også synes er spennende. Jeg vet ikke. Gå fra samrøret. Han nevnte at vi vet kanskje hvor vi vil hen, men hver og en har kanskje sin personlige vinkling av saken. Da blir det en samrøre på et vis. Det blir utydelig, og det er kanskje en retning over det, men den går ikke rett fram. Den er ikke tydelig nok. Så gå fra samrøre til samarbeid. Og dere har prøvd samarbeid i team over tid nå. Og en av tingene, det kan være ganske krevende å få det til å jobbe i samme retning. At dere får en felles forståelse over hvor dere skal, at det blir tydelig nok. Så det er det også en utfordring. Vålerenga, slik jeg oppfattet det, vil jobbe for å få til bedre. Ok. Det var snakk om et isfjell. Husker dere hva det dreier seg om? Noen andre enn Daniel som har lyst til å svare på den. Hva var den snakket om når det gjaldt isfjell? Folkens. Husker dere det? Bare se toppen, du ser hva som er under vann. Riktig. Du ser toppen, så det er veldig mye under. Slik er det kanskje en klubb. Og toppen blir på en måte produktet, det folk ser, det som er tilgjengelig. Skal vi se, vi snakker om tilgjengelighet her. Så folket ser produktet. Så spørs det hvordan det jobbes under det som former produktet, som for så vidt er hoveddelen av jobben her. Jeg ønsker ikke å bruke isfjell som eksempel her, for at isfjellet flyter litt rundt. Du vet ikke helt hvilken retning det tar. Du vet at det ikke er forankret. Det er noe, så jeg er opptatt av forankring, det vet dere. Så jeg tenkte rett og slett å bruke et hus i stedet som eksempel. Og er det noen som har bygd hus her? Ingen som har bygd hus? Du har bygd hus. Ok. Hva er viktigst å starte på når du bygger et hus? Du må ha grunnplate. Du må ha grunnplate, ja. Et isfjell har ingen grunnplate som henger fast i grunnen. Et hus har. Det bør være ordentlig stødig, sant? I bånd. Ok, jeg har drevet og gravd opp en kjeller og ordnet en ny plate og så videre. På et eksisterende hus. Jeg har et Bjordalhus. Og der er det jo bæringen mitt, som nå må være obs på. Sant? Noen som bor i Bjordalhus her. Nei, ingen flere. Hvem er det sin farge av? Vålerenga. Ok. Skal vi ha et fundament som bærer her? Vålerenga. Og fundamentet. Hva kan det være? Hva kan Vålerenga fotballklubb bygges på? Bredde. Ja, bredde. Tja, hva skal bredden bygges på? Her vil jeg ha grunnplata. Det hele, både topp, bredde, organisasjonen kan bygges på.
Jeg leste det ut fra Stig Ove sin presentasjon, det han sa, og trakk ut et par fellesnevnere. Jeg har streka under dem. Nei, jeg har ikke det. Det er folkelighet. Utvikling. Jeg tror det kan gå an å bygge en klubb på de to verdiene. Bygge rundt folkelighet. Du har med mennesker å gjøre absolutt hele veien opp og ned i klubben. Det er ikke dyr. Det er ulike konstellasjoner, ulike grupperinger av mennesker hele veien. Vi skal jobbe med folk. Det er folk rundt klubben og i klubben. Hæ? Det kan vi diskutere, om formålet skulle komme først. Jeg ville kanskje sett på hva... Hvem jobber vi for å serve? Hvis du tenker bredd og perspektivet, så er det jo gjerne medlemmer i fokus. Da er jo medlemmer en aktiv utøvende, om det så er barn eller voksen. Men Vålerenga så gjør jo ikke akkurat tilrettelegging for enkelte medlemmer. Men formålet, det kommer jo... Jeg vil si det kommer inn under de to verdiene som jeg legger vekt på her. Som er utvikling. Formålet å utvikle. Altså, jeg kommer inn på det med visjon, som sier litt om formål. Ganske kjapt nå. Og så var det folkelighet. Og det er verdiene. Verdigrunnlaget, som jeg på en måte har tilpasset det jeg hørte hvis han stiger over her. Og du snakker om visjon, eller formål. Det blir litt sånn retning av hvor skal vi igjen. Hvis du snur på så her for eksempel, da, får du... Jeg kan leke litt med bokstaver og ord her. Future. Det sier noe om at vi skal opp og fram, videre. Framtidsorientert, utviklingsorientert. Men vi skal jobbe med folk og være folkelige. La oss bare se hvor dette bærer. Vi har jo en... kultur. I Vålerenga, som jeg har forstått at de ønsker å snu litt på. Det kan være enormt krevende. For dere som har vært i klubb vet at det finnes sterke personligheter i klubben. Det kan være at du får kommentaren, og det vet de. Jeg snakket med trenere rundt som sier at slik har vi alltid gjort det her i klubben. Kommer du alene inn som hovedtrener, så er det vanskelig å dreie på det med en gang. Er du en trener som kommer sammen med et trenerteam, for eksempel, inn i en klubb, så er det litt enklere. Har du stor makt som trener, så er det enklere. Har du ikke den makten, så er det inntrykket mitt at de bygger seg gradvis opp. De har en tanke om hvordan det skal bli, men de tar seg tida til å bygge opp den slik at de kan endre kulturen. Så her er det ønske om en endring. Og som jeg sa... Freeman har gjort litt forskning på det, og konkludert med at det... Har du sterke personer i klubben som ønsker den endringen og er enige om det, så er det sannsynlig, mer sannsynlig at du får det til. Og i Vålerenga så har jeg inntrykk av at slik han Stig Ove presenterte, han er ivrig på det. Kjetil Rekdal er ivrig på den endringen. Og ivrig på å se på hele organisasjonen under ett, slik at den former den. Da er det en mulighet for å få det til. Så da gjenstår det å vite hva han driver med. Slik jeg tenker. Så det er en relativt grei
mulighet for å bygge en kultur, men du må vite hva du skal bygge kulturen på. Det ikke det to forskjellige organisasjoner i en. Det jo et aspekt vi må Hva har du tenkt på? Lavmodell, forening og AS, ikke sant? To organisasjoner som utgjør en organisasjon. Men så må vi ikke glemme at godt er noe kulturen i bredde avdelingen, og det er noe helt på treffelig, mens kulturen i toppsatsningen dårlig. Ja, det kan godt være. Det ikke sikkert at man må inn og gjøre kulturendring i hva man gjør på bredde. Kanskje den allerede... Kanskje har bredde verdiene fra før. Kanskje de jobber riktig fra før, det kan godt hende. Men det er ganske tydelig at de ønsker at hele organisasjonen skal samkjøres. Kanskje blir det nødvendig å kutte topp og bredde, ikke Vålerenga kanskje. Men det kan være et spørsmål man kan ta i en mindre klubb. Eller selvfølgelig veldig, veldig behov for å se sammenhengen helt fra du starter som 5-6-7-åring til du på topp. Så eventuelt på topp. Sammenhengen her blir viktig. Og det skal bygges på de samme pilarene, samme fundament. Og så kommer jeg egentlig til poenget ditt på slutten her, tror jeg. Jeg tar det litt gradvis. Men litt mer, vi må jo forankre litt bedre her, før vi går videre, synes jeg. Utvikling. Skal du gå inn på en sånn moderne variant, så er det holistisk som gjelder, ikke? En holistisk tilnærming til hvordan du utvikler spillere, for eksempel. Husker dere det var? Five rings model og så videre. Husker dere den? Det dreier seg om at du ser ulike aspekter ved mennesket. Ikke kun taktikk, teknikk, fysikk, for eksempel. Men at du ser på hele utøveren. Og bare ta tegnen kjapt opp. Det var fem, ser litt ut som en sånn OL-modell. Det var Collins 2011 som har den i si bok. Der den har bevegelsesferdighet. Den har tekniske, taktiske ferdigheter. Du har støtte i på vei opp, livsstil. Støtte kan jo være å legge til rette for utvikling. Eller støtte fra foreldre, voksne. Livsstil. Jeg vil sette en strek under det. Livsstil er viktig. Du burde begynne å jobbe tidlig med barna. Så at de vet hva som skal til etter en trening mellom kamper, allerede på køpper og barnekøpper. Få det inn. Island, god på det. De lærer seg å opptre som idrettsutøvere, og bygges opp som idrettsutøvere fra et tidlig stadium. I Norge er jeg ikke sikker på at alle elitseriespillere har nok kunnskap om hvordan livsførselen en idrettsutøver bør være på alle områder. Så det kan være viktig å utvikle i Norge. Psykiske adferd. En link her. Adferd som idrettsutøver. Holdninger kan det være der. Også fysisk form. Det er en holistisk tilnærming, på en måte menneskesyn, utvikling av utøveren, som er det anbefalte i forhold til den nye retningen. Jeg diskuterte jo det i Everton Akademien når jeg var der for en måned siden.
De bruker mye film. Filmer niåringer, og de så på og diskuterte hvordan de kan utvikle niåringene enda bedre. De ser seg selv på film, sant? Så kan gjerne treneren svare, ok, her burde du kanskje gjort det, her burde du kanskje gjort det. Det de ønsket å gjøre, som jeg synes var litt interessant. Og så de spurte meg og Martin Littlewood om hvor fornuftig det var. Hva om utøverne selv går frem og forteller og forklarer? Kanskje i gruppa, kanskje forsvars, de som spilte forsvar i den kampen. Det er ikke nødvendigvis så definert enda. Hva tenkte de? Hva tenkte keeperen når han kastet ut? Hvilke muligheter hadde vi? Sånn at de går frem selv og begynner å diskutere og vurdere. De øver seg på å stå foran profiler. Til syvende og sist må de stå foran. De må kunne kommunisere. Vi snakket også med en kar som jobber i Premier League for en drøy måned siden. Hvis du ikke kan kommunisere, så har du ingen sjans som spiller heller. Så det er en viktig egenskap å kommunisere. Jeg ser ikke at det jobbes aktivt med det i norsk utvikling av spillere innenfor fotball. Det gjør sikkert det her og der. Men jeg vet ikke om den tanken er der, i stor nok grad. Så det er Everton med mye motstand på grunn av kulturen som har vært old school mot new school, som han kaller det. Det går på å få i gang tankeprosessene fra tidlig stadium, slik at de utvikler seg til å bli selvstendige som utøvere. Og er du selvstendig og trygg på deg selv, så vil du også tørre å stå frem i saker, i media. Hvis du forstår hva du snakker om, hvis du vet hva du gjør, så er det lettere å stå foran og være en profil. Så kan man bli en profil, man selvfølgelig også har ferdighetene på plass, så det er interessant å se på som spiller. Men ha det i bakhodet. Så det er et forankringspunkt her. Og det å, vil si, er folkelig hvis du oppdrar folk som hele mennesker. Det andre, kanskje utgangspunktet jeg ser sånn umiddelbart her, det er selvbestemmelsesteori. Self-determination theory, som er DC og Ryan. I 2002 skrev de en slags bibel på selvbestemmelsesteori. Der de snakker om, og det blir en kobling mot det også, self-determination, at du er med å avgjøre ting selv. At du bygger opp den egenskapen. Der du har A-motivasjon, kan ta litt lenger ned så blir plass. A-motivasjon, det er en sånn motivasjonsskala, gradering av motivasjon, de er inne på her. Hva slags andre former for motivasjon har vi, som dere kjenner? Folkens? Ok, jeg vil ha svar, ellers fortsetter vi ikke forelesninger, for det er elementært. Vi har A-motivasjon, da skjer det ingenting. Akkurat sånn som nå. Hvilke andre former for motivasjon har vi? Indre-ytre. Riktig. Bra, takk. Ytre. Du må få litt noen baneløter, Marius. Du gir ut den som får banen og svarer. Hvor du tenker det gjør til mange skulder. Godt tips. Tøyballet, da det er isposen. Det er samme tøyball og kaster dere neste... Neste time. Det funker, det. Blir det stressnes? Hvem får risposen? Så dere farmen, forresten. Nå får jeg ikke i går, men forrige. Jeg var på markedet, skulle kaste risposer. Strålende. Snekkeren skulle kaste, han bommet på alle. Så kom det en jente etterpå og kastet rett ned. Så det kan jo være... Men hvis man bare skal ta imot, så går det kanskje bedre.
Ok, ytre. Ytre regulert. Da er det I som bestemmer at dere må svare. Det far som bestemmer at du skal på trening. Du, eller mor. Riktig. Eller det kan være at du spiller fotball kun for penger, for du trenger pengene. Og det det. Ytre regulert. Så har du for inkludert. At du ønskes velkommen inn I klubben, også sosialt, som den du Og det jo trivelig. Og det på en måte punktet du tar på trøya, og litt stolt over det. Går du over I identifisert. Da har du trøya på, Vålerenga og drakta. Og det litt kry av det. Så jeg har jobbet med boksing mye, så vi ser når nye boksere har fått den jakka si, så går de rundt I byen med den, sant? Litt sånn kry og stolt. Og det lov. Da har de kommet hit. Da de litt lettere å jobbe med, fordi at det kalles for terskel til autonomi. Nå skulle jeg hatt den risposen å kaste, sant? Hva autonomi? Ja, du inne på det. Du ikke nødvendigvis egenrådighet, men ja, du med å bestemme selv. Riktig. Og det går på at du ønsker å være med selv. Så har vi den integrerte, den siste formen for ytre motivasjon, ifølge teorien da. Nå beveger de meg utom streken min her for kamera, så jeg må fortsette under. Integrert, det går mer på status. Du interessert I å spille fotball fordi at det litt status blant folk flest. Karer på I 40-årene sykler Birken, damer også. Kanskje på grunn av statusen, at det litt status på jobbet, arbeidsplassen og delta, sant? Det ikke nødvendigvis fordi at sykkel livet for det. Men så kan vi gå inn på indre motivasjon da. Jeg begynner å se, jeg begynner å snu litt på kamera. Samme det. Ja, hvis du ser samtidig. Nei, vi tør ikke gjøre det. Snu du på det nå? Ja, du må nesten se hva du gjør. Ok. Kan det legges frem nå? Ja, det går fint. Ikke så jeg tidligere ved det. Men I alle fall da. Halv meter til. Fint. Det var perfekt. Så vi på indre motivasjon. Som dere kan alt om. Stimulering. Og så får jeg høre hva de sterkeste kildene til indre motivasjon? Self-talk. Hæ? Self-talk, det en måte å motivere på, men det ikke en kilde. Ok? Glede, ja. Du inne på det. Men, jeg tror vi går for mestring. Hvis du ikke mestrer, så blir det vanskelig å få den mestringsgleden også, sant? Så ofte den sterkeste kunnskap. Kunnskap. Og så kommer litt poeng her da, med selvbestemmelse. Du kan ha lav selvbestemmelse, som ofte lite motiverende. Autonomi skriver, ja. Liten grad av påvirkning på egen situasjon. Du kan ha høy. Det samsvarer ofte. Hvis du kompetent, hvis du har mye kunnskap, så ønsker du å ha mer ansvar. Her øker ansvaret ditt som idrettsutøver. Det skal stå I forhold. Da optimerer du utviklingen.
Så du får en runddans her. Tilrettelegge for stimulering. Slik at det mulig å mestre. Og hver gang du mestrer, så øker du kompetansen din. Og så blir det viktig da å finne ut hva som skal inn her nå. Hvis du har høy kunnskap, men lite selvbestemmelse, hvis alt styres, så det er veldig lite motiverende. Så det er greit å vite om det her. Så når jeg trener 8-åringer, og vi har spilt en kamp, sluppet inn masse mål, så spør jeg dem, hvordan gikk det her egentlig? Ja? Jo da, det gikk kjempebra. Vi slapp kanskje inn litt mange mål. Og så spør jeg, hva tenker dere om neste kampen, hvis dere skal spille enda bedre? Ok, vi kan kanskje sentre litt mer. Ja, det kan vi prøve. God idé. Og så prøver de det. Da er de med og bestemmer selv. De har kanskje prøvd det før. Sentra litt mer og fått det til å funke. Og så funker det kanskje bedre. Da har vi en ny runde. Da er jeg med i prosessen selv. Og det tror jeg er viktig, skal du utvikle spillere. Som er selvstendig tenkende, og som i en alder av 14-15 år kan være sin egen trener. I hvert fall på de individuelle tingene. Ok. Da har jeg laget litt grunnlaget her. Og vi tror vi kjører pyramiden helt opp. Før vi tar pause. Greier dere det? Du nikker. Det holder for meg. Greit. Strategier, hva jeg snakker om. Og klubben trenger å bygge strategier, bygge på verdiene her nå, som går videre oppover i klubben. Jeg vil koble det mot struktur. Strukturen kan jo være typisk, du har en leder, så har du ulike avdelinger i klubben. Jeg husker ikke akkurat avdelingen Stig Ove nevnte, men du kan for typisk nok ha prestasjonsavdeling, hvor prestasjon er fokus. Du kan ha marked, business, eller finans, kan kalle for operasjoner eller event. Vålerenga ville kanskje hatt utvikling, som en. Og under her, igjen, så kan du ha ulike nivå. Du kan ha aldersbestemt, eller bredde, som du kalte det. Man kaller det bredde her, da. Du kan ha topp. Du kan ha akademi. Trener. Utvikling. Som da er avhengig av et budsjett. Og er avhengig av noe mål. Så strategiene gjenspeiler seg i hver og enkel av avdelingene, slik at det er sammenheng. Det gjenspeiler også prioriteringene her. Så når Daniel Strand sier at hvorfor prioriterer vi ikke mer penger ned på barnefotball? Ok, hvorfor gjør vi ikke? Jeg kanskje kan stille seg spørsmålet. Kanskje økonomien, prioriteringene der, budsjettet skal gjenspeile det. Kanskje. Det spørs kan komme fram til. Så her har vi en struktur med strategier som står i sammenheng med verdiene som det bygges på. Vi ja. Ja, og ut fra det så kan du lese mye. Og ja, bare for å gjenta spørsmålet, altså hvis du stiller spørsmålet hvordan går det med guttelaget eller gutte
den avdelingen for tiden. Kan du få mye informasjon ut. Og likedan, tenker jeg. Dere jo her, er dere ikke det? I oppgaver dere skal løse. I akademi. Og her litt av poenget mitt i dag. For å gjøre en god jobb i å foreslå noe som skal implementeres i akademiet som dere skal gjøre, så trenger dere å forstå klubben. Kanskje ender dere på at klubben ikke forstår seg selv. For alt de vet, det kan godt hende. For det var jo det var en mangelvare, skjønte jeg, i forhold til retning på klubb. Ofte kan du lese strategier og retninger selv om det ikke er nedskrevet, ut fra folk, hva folk sier. Så det kan være der, bare at det ikke er nedskrevet. Men dere skal sette det inn i en sammenheng. Dere er avhengig av et budsjett, vil jeg tro. Det er ikke sikkert dere trenger å gjøre det på den oppgaven dere har nå, men dere skal kanskje havne her en plass, som en hovedprioritet. Utviklingssiden. Hva er det vi trenger å utvikle? Er det livsstilen som må til pers? Er det holdningene til spillerne? Er det et ledd i det å bygge profiler? Da må man jobbe helt ned. Så det blir kanskje en for omfattende oppgave. Så, men i alle fall, bare for å spille det mot oppgaven deres. Vi er snart ferdige, folkens. Prosess. Det kjøres prosesser her, ut fra hva de har blitt enige om. Og prosesser, det har jeg jo tidligere beskrevet som et regnestykke. Det som står på venstre siden av regnestykket, sant? Slik ønsker vi å gjøre det fordi, tilbake til verdiene, slik må vi gjøre det fordi. Og så produkt. Det er det som er bak det vi ser, toppen av isfjellet, som han kalte det. Jeg liker tre. Får vi feil svar her, og ikke vet hva vi har gjort nedover, så blir det skrekkelig vanskelig å gjøre om prosessen på en bevisst måte. Kanskje det 1 pluss 1 pluss 1 vi skulle hatt, som var riktig prosess her, for å få riktig resultat. Det er mye enklere hvis vi vet hva vi driver med, og tilpasser prosessene, justerer prosessene, fordi at vi forstår grunnlaget. Og det er den synlige delen. Og så spørsmålet. Er den her resten usynlig? Får vi tilbake til det her som var begynnelsen da? Ja, riktig. Det er formål, ikke sant? Det er et produkt her. Ja. Jeg tenker veldig toppfotball. Og den spillet på banen, det du ser, synlige produkter. Du tenker fotball og det vi diskuterte i starten, produktet. Ja, men tilbake til det her, Rosen for eksempel, har jo et avlag. Og noen mekanismer her som skal oppstøtte den her. Man tror at Vålerenga har en veldig stor breddeavdeling, som har et helt annet produkt. Ja, de er forskjellige, og jeg ser poenget ditt. Grunnen, og du har ikke bygd hus enda, Daniel. Heldigvis. Du har bygd hus. Og det jeg tenkte på, hvis en starter med å bygge taket, starter med øverste etasjen. Hvis en starter å bygge øverst på huset, hva skjer? Man kan vel tenkes ut hvordan taket vil se ut. Vi kan ha en formening om hvor vi vil. Men det er taket på ferdig, så man må klapse det på. Ja, det bygges i Litauen, nå kommer vi i seksjonen også. Men jeg tror kanskje, og det var et av poengene til en Sigo, vi skal bygge på norske talenter mer enn før. Vi skal bygge på egen utvikling. Og skal han få til det, bare i og med at du får ikke prate så mye nå, fordi at det kommer ikke med lyden på teipen. Vi tar diskusjonen etterpå, greit. Derfor har jeg en streken her. Den går helt opp og ned. Og den vil jeg kalle for identitet.
identiteten til Vålerenga. Hver og en, hvert enkelt medlem, hvert enkelt fanmedlem, uansett hvor du er i organisasjonen, skal vite hva Vålerenga er bygd på. Hvilke verdier har vi? Det skal være en del av identiteten til den. Det gjelder både barn og voksne. Og det skal bygges på folkelighet og en tanke om utvikling. Så Vålerenga feeds your future, eller noe sånt, få et sånt slagord som gir retning, en visjon. Feeds your future, det hørtes bra ut på engelsk, sant? Men det dreier seg om at du serverer ikke framtiden. Du sier ikke hvordan det skal gjøres. Du etterfyller, du legger til rette for utvikling. Mot framtiden, at det skal utvikles fornuftig og smart framover. Så det er slike tanker man kan få på lørdagsmorgen, før man står opp, om en klubb, hvis man bare fyrer på ideen. Og jeg tror at de vil stoppe der. Så tar vi diskusjonene etterpå. Greit. Takk skal dere ha.